sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Karmels hage, sesong 2. Maria. Del 4. I dag fortsetter jeg med å lese for dere fra kapitlet om Jomfru Maria, som kardinal Anders Arborelius skrev i boken Trosmeditasjon, som kom ut på Karmelitane i 1987. Det er Frøydis Vik som har oversatt teksten til norsk i samarbeid med Karmelitnonnene i 2002 i Tromsø. Vi fortsetter med betraktninger over Maria som Guds mor. Som Guds mor er Maria jomfru. Ja, hun er og forblir alltid jomfru. Som det femte økumeniske konsilet, det andre i Konstantinopel, fastslo i år 553. De tre stjernene man finner på så mange Maria-ikoner, illustrerer nettopp Marias trefoldige jomfruelighet, før, i og etter Jesu fødsel. Som kirkevedrene sier, hun er og forblir jomfru, og har dessuten moderskapets heder, fastslår Augustin. Dette dogmet om Marias evige jomfruelighet aksepterer også Luther. Ja, bare det faktum at kristne av alle nyanser kaller henne nettopp Jomfru Maria, viser at det dreier seg om en allmennkristen tro på et blivende faktum. Først i moderne tid har de av Jesu brødre og søstre som forekommer i evangeliene, av enkelte blitt proklamert som brødre og søstre i kjødet, men da i strid med det dogme som alle kristne samfunn aksepterer, og i en viss grad også mot eksegetikken, den juridiske storfamiliens brødre og søsterskap, som er bredere og ikke begrenset til den senere kjernefamiliens brødre og søstre. Marias jomfruelighet er, som Karl Barth påpeker, først og fremst et tegn på Kristi guddom. Jomfrufødselen er et tjenende dogme, som understreker inkarnasjonens faktum. At jomfruen skulle føde en sønn, jamfør Jesaja 7,14, er et messiansk og eskatologisk tegn. Den ytterste tiden bryter inn når naturens sedvanlige orden settes ut av spill og nådens overnaturlige orden innstiftes. Jomfrufødselen er altså et frelsesmysterium. Den har, som alle slike, et trinitarisk grunnlag. Det er Faderen som sender sin ånd over Maria og lar sin sønn unnfanges i henne. Alle de tre guddommelige personene er i virksomhet i Maria. Hun, dogmenes krone, kaster sitt lys over treenighetsmysteriet, som gjenspeiles i det menneskelige som ble skapt i Guds bilde. Du har født sønnen uten far, den sønn som fødtes av Faderen uten mor. I likhet med Faderens farskap i den guddommelige sfæren, finner man Guds mors morskap i den menneskelige sfæren. Urtypen for kirkens moderlige jomfruelighet, skriver Paul Evdokimov. I en rik tekst med både patrisiske reminiscenser og et overblikk som burde tilfredsstille den djerveste feministiske teolog. Den hemmelighetsfylte fødselen som strekker seg over tid og rom, altså at Faderen innenfor treenigheten av all evighet unnfanger sin enbårne sønn, gjenspeiles i det faktum at Maria blir mor til sønnen i tid og rom. Bare jomfru Maria, en kvinne, kan gi oss en anelse om det som er det innerste mysteriet i tilværelsen. At sønnen utgår fra Faderen. I Gud finnes hverken mann eller kvinne, men både det mannlige og det kvinnelige trengs for å gi oss en anelse om hvem han er. Den evige Faderen er som en menneskelig tilgivelsens far,
som tar imot sin bortkomne sønn med åpne armer. Lukas 15, 11-32. Men han er, som evangelisten sier, og det allerede før det meddeler lignelsen om den fortapte sønnen, også som en kvinne som leter etter sin tapte mynt og gledes over å gjenfinne det hun har mistet. Lukas 15, 8-10. Kirkefedrene talte derfor i evangeliets fortsettelse om mennesket som en dyrebar mynt som selv om det har falt i skitt og støv, bevarer sin innerste verdighet som Guds avbilde, liksom den fortapte sønnen, alltid forblir Guds elskede barn. Marias moderlige jomfruelighet er først og fremst en eksegetisk og dogmatisk sannhet som leder oss videre til Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Men det er også en etisk og antropologisk sannhet. Det finnes noe i Maria som er unikt og aldri kan gjentas, men det finnes også noe som er universelt og som alltid må gjentas. Selv om ikke alle er kalt til å leve i evig jomfruelighet som Maria, men sikkert er det flere enn man tror, så har alle tenkt å leve i en åndelig jomfruelighet, altså i Maria brudens kirkens totale hengivelse til Kristus, og også i kroppslig jomfruelighet gjennom en del av sitt liv. Denne siste påstanden strider flagrant mot en av nåtidsmenneskets viktigste dogmer. For visst har de dogmer, samme hvor hardt de fornekter det. Selve fornektelsen av at det finnes en absolutt sannhet, er jo et dogme for mange, som sier at alle har rett, ja, plikt til å leve ut sine seksuelle behov så tidlig som mulig og med så mange som mulig. I et klima som er så preget av hedonisme, er Jomfru Maria forståelig nok en rød klut. Men det er nettopp det som trengs, en mor som tør å si fra når hennes barn går seg bort. Igjen ser vi at Maria kan korrigere det som er galt, promiskuitet og prostitusjon, og verne det som er sårbart, kyskhet og avholdenhet. Ettersom hun er helt frigjort fra syndens maktsfære, gir hun alle, menn som kvinner, gifte som ugifte, hjelp til å leve i overensstemmelse med Guds vilje. Kirkens mor. Jomfru Marias moderlige omsorg for menneskene er en følge av at hun er hele kirkens mor, en tittel som offisielt ble gitt henne av Paul den 6. i 1964. Selv om Marias moderskap overfor kirken er en tanke som ble elsket allerede av kirkefedrene. At Maria er kirkens mor er en følge av at hun er Kristi mor. Når Maria fikk føde Kristus til verden, ble hun også mor til alle hans lemmer. Hun er mor til Christus totus, Kristus i hele hans virkelighet som Gud og menneske og som kirkens hode. Maria har et personlig forhold til hver enkelt lem i kirken. Vi har allerede sett hvordan hun gjennom sin overgivelse i tro, håp og kjærlighet er et universelt forbilde for alle kristne, noen som vi kan identifisere oss med og på den måten bli det vi var ment å bli i kirken. Ja, gjennom henne blir vi kirke. Maria viser oss hva som er kirkens vesen. I henne ser vi hvordan kirkens innerste mysterium legemliggjøres og anskueliggjøres. For at vi skal nå frem til denne kirkens marianske trosholdning og hengivelse til Gud, får vi selvsagt også hjelp av Maria. Hun er ikke bare et forbilde som vi kan identifisere oss med, men også den talsmann og formidler som alltid hjelper oss til å nå målet. I sin moderlige kjærlighet bærer hun omsorg for sin sønns brødre, som enda er på pilegrimsferd og befinner seg i nød og fare,
til de når frem til det himmelske fedrelandet. Derfor blir den salige jomfruen i kirken påkalt som talsmann, hjelper, tilflukt og formidler. Dette står i Lumen Gentium nummer 62. Maria vil ikke skygge for vårt blikk på Kristus. Hun vil bare formidle hans nåde til oss, gjennom sin moderlige hjelp. Hun er, som det annet Vatikankonsil sier, vår mor i nådens orden. Og dette faktum innebærer at hun allerede i sitt liv på jorden, med fri tro og lydighet, medvirket til menneskenes frelse. Igjen sitater fra Lumen Gentium. Rollen som Maria av ren nåde får innta i frelsesverket, gir oss i et lynglimt en dyp innsikt i menneskets verdighet. Gud vil i sin kjærlighet at mennesket skal samarbeide med ham. Mennesket er ikke bare en blind og passiv pakke som blir frelst. Naturligvis er det Gud som frelser, men det må alltid finnes noe som av fri vilje lar seg frelse. Her fremstår Maria gjennom sitt fiat, sitt ja-ord til Gud, som det store eksempelet. Ettersom hun mer enn noen andre lar Gud handle, seirer nåden til det fulle i henne, og dermed strømmer den også over til andre. Det er alltid Gud som gir nåde. Maria gir bare videre det hun har fått, eller for å tale direkte til henne. Du var alltid så fordypet i Gud, så oppslukt av ditt oppdrag og ditt eget ja-ord, at du overalt ville fremtre som formidler, ikke som giver. Og det er Hans Ords von Balthasar som har sagt. I kristendommen innebærer ekte gavmildhet å gi videre det som vi har Gud å takke for. Egentlig kan vi aldri selv gi noe, fordi alt det vi er og har, er en Guds gave. Vi kan bare formidle noe som egentlig ikke er vårt, men Guds. Det gammelsvenske ordet gudslån gir oss et innblikk i dette, mens det tilsvarende moderne ordet eiendel gir uttrykk for det motsatte. Fattigdom i ånden innebærer nettopp at vi ikke har noe eget, og det som vi får forvalte gjennom Guds nåde, det er vi også beredt til å formidle og gi videre. Dette gjelder både på det åndelige og det materielle planet. Som kristne er vi ikke dualister, men katolikker. Vi har med andre ord en altomfattende livsholdning. Også her er Jomfru Maria vårt forbilde. Hun vil bare formidle Guds gaver til oss, og derfor har hun til alle tider blitt kalt talskvinne. Både når det gjelder det mest hverdagslige og de mest åndelige behov. Maria beflitter seg alltid på en moderlig måte å føde frem og øke det guddommelige liv i det enkelte mennesket. Selv om hun er hensunket i kontemplasjonens glede over den opphøyde treenigheten, glemmer hun ikke i himmelen bort sine barn. Hvis behov hun kjenner i Gud, og for hvem hun bærer frem seg selv som den mektige talskvinne og hjelper hun er. Dette skrev pave Paul den 6. Jomfru Marias moderskap er universelt. Det berører alle. Til og med Faderens enbårne sønn har gjort seg til hennes lydige sønn. Lukas 2, 51. Hennes oppgave er å knytte oss, som er hennes barn i nådens orden, enda tettere sammen med han, slik at vi lyder ham i alt. Marias vesen er å forsvinne for den i henne inkarnerte Gud. Det er til ham hun viser veien. All Maria-fromhet i kirken har denne kristosentriske innretningen. Vi kan bare tenke på rosenkransen, der man med Marias hjelp mediterer over de store hendelsene i Jesu liv, slik de fremstilles i evangeliene. På samme måte forholder det seg med Maria-åpenbaringer, for eksempel i Lourdes og Fatima. Maria gjentar der bare det som Jesus sa, omvend dere og tro på evangeliet.
Markus 1, 15. Gjør bot, be. Maria er som kirkens mor, alltid gjennomskinnelig for kirkens Herre. Hun er lydig mot ham som gjorde seg lydig mot henne. Igjen ser vi at Jomfru Marias storhet ligger i hennes litenhet. Hun toner bort. Gud stråler frem. Hun slipper takket være den uplettede unnfangelsens unike dåd igjennom Guds transcendente virkelighet på en enestående måte, og hun vil gi alle det en del av ham gjennom sitt universelle moderskap. Mer enn noen andre aksepterer hun å bli ekspropriert av Den hellige ånd, for fullt og helt å kunne bli nådens krukke. Romerbrevet 9,23, som hun også er kalt. Ja, hennes føyelighet overfor åndens verk er så stor at Paul Evdokimov sier at hun utøver et slags åndens ministerium, et embete og en tjeneste i kirken. Den hellige ånd, som er parakleten, trøsteren, trenger også noen som synliggjør hans personlige person og formidler hans verk på en synlig måte i kirken, like som den viede embetsmannen gjør det på Kristi vegne. Slik har man alltid betraktet Maria som den som gjør åndens guddommelige ømhet og uendelig medlidenhet synlig. Den menneskelige svakheten og smertens hellighet lyser imot oss i Maria. Da hun sto tilsynelatende maktesløs ved sin sønns kors, ble hun gjort til mor for hele kirken. Johannes 19,27. Der ble kristendommens store paradoks tydelig. Det som kan tyde på et definitivt nederlag, er i stedet en fullkommen seier. Kristi seier på korset gjenspeiles i Maria, og meningen er at det også skal gjenspeiles i hvert lem i Kristi legeme. Det er Marias oppgave som vår mor å la Den hellige ånd gjøre oss så Kristuslike, at Faderen med gjenkjennelsens glede får se sin sønns ansikt i oss. Vi avslutter med kardinal Anders Arborelius' bønn for våre unge. Hellige Maria, Guds mor, til deg tar vi vår tilflukt i all vår nød og med alt som tynger oss. Ta deg av alle svake og små som ikke har noen annen mor. Vern om troens gave i dem som har svak tro. Vis din moderlige beskyttelse, og hjelp de unge til å bevare troens liv. Hold aldri opp med å våke over dem som glir bort fra din sønn og hans kirke. Dra dem tilbake til ditt morshjerte med kjærlighetens bånd, og led dem frem til Jesu hjerte. Amen.